Idrettsvitenskap handler om å anvende kunnskap om kroppen, mennesker og mellommenneskelige relasjoner for å utvikle og forbedre prestasjonen. I tillegg ivaretakelse av utøvernes helse på lang sikt. Hva er de viktigste perspektiver i utviklingen av unge utøvere? Hva er det som skiller mosjonistene fra toppidrettsutøverne? Og hva fremmer egentlig prestasjonen i idrett? Dette er viktige spørsmål for alle som ønsker å utvikle seg og prestere i ulike typer idretter. Men også for trenere og andre som jobber i tilknytning til idrettsutøvere og i andre yrker hvor man ønsker å forbedre idrettslig prestasjon. Innen barne- og ungdomsidretten er det viktig med tilrettelagt trening som ivaretar den helhetlige utviklingen av utøveren, det vil si den fysiske, psykiske og sosiale utviklingen. Det er nettopp prestasjonsutvikling som er hovedfokus i masterprogrammet i idrettsvitenskap ved UiA. Prestasjonsutvikling i denne sammenheng er knyttet til fysiologiske, pedagogiske, psykologiske og sosiale aspekter som utgangspunkt for idrettslig aktivitet og idrettslig ferdighet. Gjennom de ulike emnene vil du få kunnskap om blant annet utvikling, læring, prestasjon i idrett og veien til idrettslig ekspertise. I tillegg vil du få en god innføring i vitenskapsteori og vitenskapelig metode. Det er også mulighet for å hospitere hos noen av våre spennende samarbeidspartnere. Masterstudentene blir tett fulgt opp av veilederne som er i den internasjonale fronten på sitt fagfelt. Undervisningen foregår hovedsakelig på Spikeren, som rommer Sørlandets største og mest velutstyrte treningssenter. Ulike undervisningsrom, idrettslaboratorier og lokaler knyttet til Olympiatoppen Sør, i tillegg til et eget rom som masterstudenter disponerer når de skriver masteroppgave. Våre tidligere studenter jobber blant annet som trenere på høyt nivå, i offentlig forvaltning og i idrettsorganisasjoner. I tillegg er det flere som jobber med undervisning i grunnskole og videregående skoler, samt forskning og undervisning ved andre universiteter og høyskoler.